Hei, jeg heter Ane, og velkommen til min strikkevideopodcast. Dette er episode 24, og vi er kommet til søndag 7. januar. Godt nyttår! Jeg håper dere har hatt en fin jule- og nyttårsfeiring. Vi har hatt det veldig bra. Vi har hatt ganske rolige dager. Jeg hadde eksamen på fredag, så det var blitt litt lesing da. Men jeg har også fått strikket litt innimellom. Det har særlig vært et prosjekt som har fått hovedfokuset. Jeg har lagt opp til en genser i alpakagarnet som jeg viste i siste vanlige episode. Så jeg koser meg veldig masse med den genseren. Jeg skal vise den litt senere. Og ellers har jeg startet på noen små prosjekt og strikket litt rester og sånt. Planen for denne episoden er egentlig bare å vise det jeg har strikket på siden sist, og så tenkte jeg at jeg kunne ta en liten gjennomgang av hva planer jeg har for egentlig vinteren da. Og med vinteren så tenker jeg perioden fra nå og frem til sånn påsketider. Og i den forbindelse så tenkte jeg også at jeg kunne vise litt nytt garn som har kommet inn siden sist. Min første ferdig prosjekt har jeg tatt på meg. Det er fjerde genseren fra Rauma. Jeg har jo strikket på den den siste tiden. Den ble ferdig rett før jul, og jeg er egentlig veldig fornøyd med den. Den ble litt sånn som jeg hadde tenkt, med at den er litt sånn oversized, god å bare slenge på seg. Den er varm og behagelig. Jeg liker fivelgarnet som jeg strikker i veldig godt. Jeg synes det både var godt å strikke med, og godt direkte mot huden, egentlig. Så jeg synes at dette er mjukt ullgarn, da. At jeg har ikke noe problem med å ha det rett mot huden. Nå har jeg en t-skjorte om, da, men med på en måte ganske stor åpning her, så den er jo på en måte rett mot hud, både her oppe, som er jo kanskje den plassen man av og til klør mest, men også rett mot huden på ærmene, og det går helt fint. Jeg har strikket den i farge som heter mørkgrønn. Jeg tror det er farge 24, og den som heter kashmir, så jeg tror det er 25. Det er i hvert fall farge 24 og 25, og så er det mørkgrønn og kashmir. Jeg husker ikke akkurat hvem nummer som hører til hvem farge, men de. Ellers fulgt oppskriften ganske sånn som den er. Jeg nevnte nett så vidt at jeg gjorde noe feil med de siste økningene før jeg skulle dele av til ærmet. Da var bare at jeg ikke leste oppskriften godt nok, men ellers ganske fornøyd med passformen. Han er litt sånn stor. Jeg har noe annet jeg skal si. Jeg sydde ned halskanten sånn som jeg hadde tenkt, og ja, for der tror jeg halskanten er sånn du egentlig så er han på en måte høy, men jeg har vel egentlig bare erkjent at jeg ikke er så glad i høye halser, så jeg liker best når de går litt lengre nede. Litt brei på ærmene, sånn at man vet da, men den er litt sånn i stilen. Og han går ganske langt ned før han på en måte deler av til ærmene, da. Så han er jo liksom kanskje ikke så praktisk å ha under hvis du har litt stram jakka, for eksempel. Men da får jeg bare ta hensyn til. Så da er egentlig den største ferdige prosjektet mitt siden sist. Jeg har også et prosjekt som jeg både har lagt opp og fullført i jula. Jeg har jo litt sånn tradisjon på at jeg pleier ofte å strikke av julesokker, og det har jeg gjort i år også. Og dette var et garn fra Bird Street Yarn som heter Mistletoe Kisses, og jeg har egentlig strikket julestrømpe, så sokker men bare med lenger, nei, bare lager de lenger da. Jeg strikket de ovenfra og ned, og det jeg gjorde var å legge opp 64 masker på pinne 2,5, strikket en ganske lang ribb for å så øke. Første runden etterpå så økte jeg til 68 masker, og så økte jeg til 70, til 72, så 72 er den på den breieste på en måte på leggen min, og så har jeg felt gradvis nedover til 56 masker. Og etter jeg kom til 56 masker, så har jeg bare strikket
en helt vanlig standard sokk, sånn som jeg ville strikke vanlig sokk. Så det, da er de sånn at de går rett under kneet mitt. Så tanken var hvis man har en liten julekjole og strømpebukser, så kan man ha liksom strømpe over eller bare under, med at man får litt ekstra varme på leggene. Så de har blitt ferdige. Da brukte jeg under 100 gram, kanskje sånn 80 cirka gram til de, tror jeg. Passer ikke så godt på sokkeblokkerne da. Men ja, det var et hyggelig prosjekt. Jeg likte veldig godt dette her julegarnet. Det var koselig. Det glittrer litt og er skikkelig festlig. Jeg fikk også et nytt, det var en julegave i forfjor blir det da, av en strikkvenninne av meg, som heter Elisabeth. Og jeg fikk et nytt julegarn av henne i år. Så også fra Bird Street Yarn. Så der heter The Gingerbread Man in Bite. Så det blir neste års julesokk da. Dette er vel da tre i sånn Bird Street julegarn jeg har fått nå på rad. Så det har blitt litt tradisjon å strikke julesokker med da nå. Så de var veldig koselige. Det var også et fullført prosjekt. Ellers så har jeg også fullført et par små prosjekt de siste dagene. Det var litt for jeg hadde lyst til å begynne å strikke opp litt restegarn. Jeg har hatt sånn de siste årene at jeg har likt å starte året med en liten sånn opprydding i restegarnskuffer, at jeg har prøvd å blitt kvitt litt rester. Og da tenkte jeg nå i år også at jeg hadde lyst til å prøve, selv om jeg kommer nok ikke bare til å strikke med restegarn i januar. Jeg har også tenkt restegarn pluss UFO, hvis jeg for jeg har veldig lyst til å fullføre et par UFO. Så da gjorde jeg, strikket en del sånne Badgers and Blooms gensere i julegave i år. Fikk jo litt rester fra da. Så jeg har strikket noen helt enkle standard pannebånd. Jeg la opp, denne tror jeg la opp 55 masker på pinne 4. Strikket en tube lang nok til å passe hodet. Litt kortere enn jeg på en måte tenker at jeg vil ha den for at bare ta hensyn til at Air vokser litt med vask og bruk. Og så har jeg bare sydd den sammen til en sånn knute. Og da har jeg brukt under et nøste på en sånn her da. Og jeg har begynt på en til, som er egentlig ferdig. Jeg mangler bare å skulle sy den sammen. Og det er jo veldig enkelt å lage sånn knute, for det er jo bare at man tar den sånn inn i hverandre, og så syr han den fast der. For da, hvis den vrenger den, så får en opp en sånn knute. Bare pass på å få med alle lagene når man syr de sammen. Så det er jo egentlig et sånn perfekt første prosjekt hvis man ikke har strikket før, så er jo da noe av det enkleste du kan strikke. På denne har jeg brukt 60 masker på pinne 4. Og så også under et nøste, men ikke så veldig langt unna. Og så tok jeg også og lagt et til av en annen restekadde, som er Alpaka Tweed Classic. Det er 50% alpaka, 30% merino og 20% donegal. Den er 50 gram, gir 110 meter. Her har jeg brukt over et nøste, så sikkert sånn 65 gram eller noe sånt. Her har jeg tatt 60 masker i bredden, så den er kanskje den bredeste. Veldig greie. Jeg mangler litt pannebånd i skuffen. De har en tendens til å bli liksom liggende ned i veske og jakkelomm og sånt, så jeg synes det var litt lite pannebånd, så da tenkte jeg kunne bare på et par ekstra. Dette er rest fra en genser som jeg strikket tidligere i fjor til min nevø, sin navnedag. Jeg har fått noen som har spurt meg forresten på garnmengde som jeg brukte på disse her Badgers and Blooms
genserne som jeg strikket til julegaver. Jeg tror ikke jeg var så flink å nevne hvor mye jeg brukte av garnet på dem. Men til de to voksengenserne, der jeg strikket størrelse medium, der brukte jeg, jeg kjøpte 6 nøster av hovedfargen og 1 nøster av kontrast. Jeg brukte under 5 nøster på begge de to genserne. Og da har jeg strikket de med ganske grei lengde både i ermene og kroppen. Men jeg har nok strikket de litt strammere strikkefasthet når de strikkes opp, for da at de utvider seg. Så bare ta hensyn til det. Men da har jeg i hvert fall brukt under 5 nøster på, til den størrelsen da. Og til de barnegenserne, den badgers, så har jeg brukt under 2 nøster til størrelse 1 år, og under, nei, skal vi se, den minste størrelsen er 2 år. Der har jeg brukt under 2 nøster, og når jeg strikker størrelse 4 år, så har jeg også brukt under 2 nøster, og når jeg strikker størrelse 8 år, så brukte jeg under 3 nøster. Ja. Så det er i hvert fall det jeg har brukt, i tilfelle noen hadde lyst til å kjøpe garn til det eller sånt. Ja, da får vi starte på. Får jeg snakke om genseren som jeg strikker på. Jeg fikk jo garn av mine foreldre til jul fra alpakka som bor i Rosendal, som er spunnet opp, tror jeg, av Nordspinn. Og den ene fargen som heter Gunnar, den hadde jeg jo på en måte kjøpt størst mengde av, og hadde lyst til å strikke en genser, og hadde lyst til å strikke en av genserne fra den nye boka til Sari Nordlund. Det er en genser som heter Calliope, og den strikker med sånn sportweight garn, og dette garnet var jo 160 meter per 50 gram. Så den har jeg strikket på, og kom til ganske langt på. Jeg synes den er så fin. Skal vi se. Halsen oppe er sånn vanlig ribb, men med hva heter noe da? Når du strikker sånn annen type rett, sånn gjennom bakre fridribb. Ja, vridd rib oppe, og den skal sys ned, så den skal ikke være så høy, så den blir på en måte sånn. Og så skjer det en ganske sånn naturlig øking fra ribben over i mønsteret. Den er, jeg føler mønsteret er ekstremt sånn gjennomtenkt og fint. Det var et herk å strikke dette mønsteret, bare for å være helt ærlig på det. Det var umulig å lese utifra mønstret, hvordan det skulle være. Så jeg måtte bare ha bok over siden og se på den hele tiden. Det er ikke et intuitivt mønster i det hele. Men det blir veldig fint, så det var verdt det. Men bare sånn, hvis den har lyst til å strikke over det, så bare vite at det ikke er det. Det var ikke det enkleste sånn strukturmønstret jeg har strikket. Men når vi er ferdig med det, så er det jo bare glatt strikket resten. Så det er egentlig der jeg er nå. Jeg har strikket ganske langt på bolen. Jeg begynner å skjønne at jeg kommer til å gå tom for garn, og kommer til å trenge ett til nøste. Så jeg gikk over til å strikke på ermet, for jeg skulle se hvor langt ett nøste holdt på ermet. Og jeg ser nå at jeg allerede ikke kommer til å ha nok. Men da jeg kommer til å gjøre, er etterpå i dag, så kommer jeg til å vaske denne, og se hvor mye han eventuelt hvordan han utvider seg i vask da. For da tror jeg at jeg er mer sikker på hvor mye jeg kommer til å trenge å strikke av lengde på kroppen før jeg tar ribb, og sammen med ærme. Og så kommer jeg til å forhøre meg om at det går an til å få tak i etter nøste. Ja, så da er i hvert fall planen min. Vask han, se hvor mye han, om han på en måte utvider seg med vask, for alpaka kan jo på en måte kan sige litt med vask, så det er i hvert fall greit å bare ta med da i beregningene. Og så får vi bare vente at jeg får tak i et ekstra. Nødplanen min, hvis ikke jeg får tak i et nøste ekstra, er jo å strikke kortere ærme, bare strikke ferdig bolen, rekke opp igjen da, en ærme,
og så på en måte strikke så langt det kan komme, og så blir det heller litt kortere der. Jeg har dette igjen, så dette er alt jeg har igjen nå, men det er sykt gøy å strikke med Gunnar, kjempedeilig garn, det er utrolig mjukt alpakavarn, altså jeg, når jeg strikker denne så har jeg vært litt sånn, hvorfor strikker jeg ikke mer med alpaka egentlig? Så jeg er veldig, veldig fornøyd med det så langt, og jeg tror han blir veldig fin. Jeg har prøvd den på, og han passer godt, og jeg gleder meg egentlig til å ha den ferdig. Så det er et bra første prosjekt for 2024, synes jeg. Så. Fortsett å følge på den. Jeg har bare ett til prosjekt som jeg på en måte aktivt har strikket på siden sist. Og jeg fikk lyst til å legge opp til noe med mønsterstrikk. Og jeg har hatt en oppskrift liggende på Ravelry som jeg kjøpte for lenge siden. Så jeg aldri har fått strikket, men alltid hatt lyst til å strikke. Og det er en mønster som heter Selbu Socks av Skein Deer. Av Eli som bor borte i London. Så, skal vi se. Så de er egentlig mønstre, sokker, strikker nedenfra og opp. Så du legger opp med sånn Judy's Magic Cast-on. Og så har jeg gjort økingene til hel her, og nå tror jeg snart er der egentlig at jeg skal strikke helen. De passer veldig godt på, har jeg funnet ut. Så størrelsen er fornøyd med. Kjekk å strikke på, gøy med litt sånn mønsterstrikk, men jeg har ikke noe sånn hastverk med dem. Så de har vært sånn innimellom. Når jeg har hatt lyst til å strikke litt mønster, så jeg strikker på dem, men det er ikke sånn at de må bli ferdige med en gang. Så jeg er bare på fremdeles på første sokken enda. De er strikket i Fabel av Drops. I farge 104. Og så er den mest hvite fargen jeg har. Ja, det var det jeg har på pinnene. Koser meg med det. Litt usikker på hva jeg skal gjøre nå, for jeg kommer jo ikke til på en måte å komme så mye lenger på den genseren før jeg får tak i mer garn. Så om jeg skal legge opp til en ny genser, eller om jeg skal bare fortsette å strikke restegarn, litt usikker. Jeg tror jeg bare tar det som hva som jeg får mest lyst til å legge opp det. Jeg har litt lyst til å få rydde opp i UFO-ene mine. Jeg har ikke så mange, men jeg har noen, og jeg er ikke så glad i at prosjektet ligger og ikke blir ferdig. Det blir et sånt stressmoment. Så i dag tidlig så satt jeg og så på den siste episoden til strikkekroken. Og det var veldig koselig, og vi gikk gjennom alle genserne når du strikket i år. Og da satt jeg og vurderte hva jeg skulle gjøre med en UFO til en poet-genser av Sari Nordlund, som jeg la opp til for sikkert 2 år siden. Strikket 2 ermer, strikket ribben nede, og hadde egentlig tenkt å på en måte bruke poet-mønstret, men egentlig bare gjøre resten selv, for poet er egentlig strikket om fra ned, men jeg hadde tenkt å strikke den om fra opp. Men jeg fikk ikke noe av matten til å gå opp, og fant ut at ribben var mest sannsynlig for liten, og ermene var litt trange, så jeg bare konkluderte med at det blir ikke den poet-genseren, så jeg faktisk rekte opp hele saken. Det er Vilje fra Hillesvåg, lammullgarnet, som er på en måte det tynneste av deg, som jeg hadde tenkt å strikke igjen. Så nå får heller det bli et annet prosjekt. Og det som det frister aller mest til å bli, det er en genser som heter Sundesweater av November Knits. Det er en egentlig ganske vanlig, eller standard, sånn raglan-konstruksjon, men med stripe. Så da tenkte jeg at jeg skulle holde denne sammen med en mohair, og så ta hvite stripe. Så tror jeg det hadde blitt en ganske sånn god basic genser. Så han er litt kul, for han er litt via ærme som går i en sånn
i sånn mini-ballongformat. Ikke skikkelig ballongerme, men bare sånn litt. Og da synes jeg var veldig fin, sånn fin design-element på den genseren da. Så da er det jeg har egentlig mest lyst til å lage av dette garnet nå. Andre planer jeg har fremover. Jeg har fått litt garn til jul. Av min bror og med hans familie så fikk jeg garn fra Hillesvåg. Og jeg fikk noe litt gøy garn. Jeg har noen her også. Men jeg fikk dette forgarnet fra Hillesvåg. Og det er jo egentlig garn som ikke er spunnet på en måte ferdig enda. Det er hvordan det er før det blir spunnet til ferdig garn. Så det er litt sånn, ikke om det kommer til å se så detaljert, men den er helt sånn, det er bare helt tynt garn, og du på en måte sliter den veldig lett. For han har ikke på en måte spinnen i seg. Men det er jo flere som strikker med direkte fra dette, og så sier de at det blir så gode plagg. Så jeg er liksom, har hatt veldig lyst til å prøve det. Den både Låpi har jo en sånn type som heter Pløte Låpi, som er litt tilsvarende. Og så har du dette svenske garnmerket som heter Nuti den, som farger opp på sånn type garn. Så jeg vet ikke om andre enn Hillesvåg som selger det i Norge. Og Hillesvåg selger det bare i naturfargene. Så de farger liksom sauekvit, lysgrå og mørkgrå. Dette er den som heter koksgrå da. Og det er sånn 200 gram, tror jeg, cirka på disse her. I disse kakene. Og så er de spunnet opp, eller i kakene så ligger de dobbelt. Så det ligger med to tråder da. Så hvis du skal strikke den bare med en tråd, så må du nesten nøste den først om til to nøste før du strikker med den. Men jeg tror jeg har lyst til å strikke den med dobbelt tråd. Og så kommer spørsmålet. Bør jeg ha noe annet sammen med den? Eller går det fint å strikke bare med disse to trådene? For enten så tenker jeg å holde det sammen med en silkmohair, for da vil jo silken ha ganske mye. Den er jo ganske sterk. Så tenker jeg at da vil jo på en måte gjøre det litt sånn ekstra stødig. Men samtidig, hvis det hadde gått å bare strikke det direkte med disse to, så har jeg egentlig litt lyst til det også. Er det noen som har strikket med det, så vil jeg gjerne høre anbefalingen deres. Jeg prøver det. Nett så vidt. Strikker det jeg aldri gjør, en prøvelapp. Bare for jeg ville se hvor lett jeg på en måte brakk garnet da, når jeg strikker med det, og hvor sterkt det føltes etterpå. Det føles ganske sterkt. Jeg klarer liksom ikke å rive dette stoffet fra hverandre når det strikker opp. Og det kjennes ganske mjukt og godt ut. Så jeg har veldig tro på plagg i det. Men bare når jeg la opp, så klarte jeg jo å bryte garnet. Men det er jo ofte oppleggkanten når man strammer. Så hender det jo at den strammer litt for stramt da. Så jeg har veldig lyst til å strikke en cardigan med dette garnet. Og den cardigan jeg har hatt lyst til å strikke, den er fra den nye boken til Sari Nordlund. Og den heter Asopo Cardigan. Den finnes både i lang versjon og kort versjon, og jeg har lyst til å strikke den korte versjonen, tenkte jeg. Den er litt sånn tjukk stoff. Jeg tror det er 16 eller 18 masker per 10 cm. Så jeg tror jeg kan få til med dette garnet. Og jeg tror den kan bli veldig sånn god å bare ta over det. Så da er et prosjekt som jeg har veldig lyst til å legge opp det, om ikke alt for lenge. Og mest, jeg har også lyst til å prøve å strikke med dette garnet. Så det er litt spennende. Jeg fikk også sol til jul av deg i marineblå. Og sol er jo lammeullgarnet til Hillesvåg. Det er 290 meter per 100 gram. Så det er jo en sånn dekor. Mot spurt. Kan strikkes veldig fint som en deko i hvert fall. Jeg har litt lyst til å strikke Eva Cardigan fra Petit Nytt. Jeg har litt sånn
Jeg håper at året i år skal være året der jeg faktisk strikker litt jakke. Jeg er ikke så flink å strikke jakke, men det er jo litt kjekt å ha det også. Så da står også på ønskeplanen min fremover. Den neste planen jeg har, den har litt lang historie bak seg, men i 2017 så var jeg og to venninner på Edinburgh Yarn Festival. Og der kjøpte da, altså Kristina var jo hun ene som var med, og så var jeg sett Ragnhild. Og der kjøpte begge de to en sånn fade av John Arbin, som heter Knit by Numbers, som er på en måte går fra lys til mørk, i at han fader helt sånn perfekt. Og Kristina kjøpte en grønn fade, og hun strikket et Find Your Fade-sjal av Andrea Mowry. Og Ragnhild kjøpte en på en måte rød plomme, eller fra rosa til plomme rød fade, og den har låget i hennes lager nå i ganske lang tid. Så spurte hun meg om jeg hadde lyst til å overta denne faden, og jeg sa jo selvsagt at jeg hadde lyst til det, men at da skulle hun få noe tilbake igjen da, sånn at når hun var på besøk her, så fikk hun prøve gensere som jeg har strikket, som jeg hadde i skapet, som jeg ikke brukte så ofte, og se om noen av dem passet til hun, og om hun hadde lyst på noen av dem da. Så hun hadde lyst på en ballonggenser fra Petit Knit i rosa, som jeg bruker veldig lite, og den var helt perfekt til henne. Fargen var egentlig mye bedre til henne enn til meg. Og så fikk hun også en sveig fra Caitlin Hunter, som egentlig var litt for liten til meg, så jeg ikke bruker. Og jeg har strikket en ny sveig som jeg bruker mye heller. Så jeg fikk da garn til å strikke meg nytt, og så fikk hun litt plass til nye ting i garderoben min. Så det var egentlig en ganske perfekt bytte. Men da fikk jeg jo denne faden som går da fra lys til mørkere. Sånn. Ja, utrolig, utrolig fin. Det er 100% Falklands Merino, 400 meter per 100 gram, og det er 106 hespe da. Og jeg har veldig lyst til å strikke et sånt Find Your Fade-sjal som Kristina strikket. Det var helt fantastisk, da sjalet hennes. Men hun har mistet sitt. Og da, jeg kan ikke strikke på en måte et tilsvarende, så hun har mistet, og det kommer aldri tilbake igjen. Men til jul så fikk hun også en ny sånn fade i samme farge fra mannen sin. Sånn at hun kan strikke det på nytt igjen. Så da tenkte jeg at da kan jeg også strikke, da kan vi ha samstrikk på Find Your Fade i Knit by Numbers. Og da tror jeg det kan bli veldig, veldig bra. Det er ganske mye mer enn man trenger i det sjalet, sånn at man har mest sannsynlig nok til et prosjekt i tillegg, men da får jeg heller finne ut hva jeg skal bruke etterpå av det da. Men jeg tror det kan bli helt nydelig. Hun hadde det, altså Kristina hadde med seg det sjalet når hun var med i en episode her for et års tid siden, så viste hun det hvis dere er interessert i å se hvordan det ser ut. Så da er også en fremtidig plan. Ellers så, ja, jeg har et garn, et merino kashmir nylon NCN base som jeg har farget selv, som jeg har låget ganske lenge i lagret mitt og ikke helt har visst hva jeg har lyst til å lage av. Men jeg fikk av min mann til jul, så fikk jeg nytt ufarget garn, sånn garn som jeg kan farge på. Og det jeg har veldig lyst til er å farge opp en farge som kan på en måte matche denne ganske godt i Suri Alpaka. Og så strikker jeg en sånn kosegenser i dag. Og jeg har sett litt på denne, så heter Pink Fizz-genser av Andrea Mowry. Jeg tror den kan bli ganske, ganske bra i denne kombinasjonen. Og da vil den jo bli sånn utrolig myk og god. Generelt så har jeg veldig lyst til å prøve å strikke en genser med Suri Alpaka. I stedet for mohair, det er jo en, på en måte
litt annen fluff. Han er ikke sånn glansfull fluff som silk mohair gir, men han er mjukere. Så det blir litt spennende å prøve. Jeg strikker hua med surialpakka nå før jul, og den er så deilig og mjuk. Så jeg har tro på at det kan bli et veldig, veldig sånn koseprosjekt. Ellers, hva annet har jeg tenkt å strikke? Jeg har veldig lyst til å strikke en islender. Det er en av de mønstrene jeg føler jeg bør ha strikket, men jeg har aldri strikket. Så den står litt som, kanskje som påskegenser. Jeg har enten så har jeg en fin ull i en sånn rustbrun farge, som jeg kunne tenkt meg å bruke. Eller så har jeg Morgendis-basen til Ysterbøgull, som sammen med hvit også hadde vært veldig fint i en islender. Så har jeg veldig lyst til å lage Granbarvotter av Birger Berge fra den nye boka hans. Der tror jeg har lyst til å bruke. Jo, lyst til å bruke Høylandsullbasen til Lille Rille i fargen brent karamell. Da har jeg også veldig, veldig lyst til å strikke. Og jeg har plan om å strikke en hvit hua i alpaka garn. Så dette er 100% alpaka garn fra Utåker i Kvinnherad. Så der tror jeg det blitt en veldig fin hua. Der har jeg sett litt på enten Stockholm lua til Petit Nytt, eller den nye hua som Sari Nordlund holder på å lage design på nå. Den er ikke kommet ut enda, men hun viste den i sist podcast. Så da er også en plan. Så har jeg jo liksom litt lyst på en ny strikke, en ny kofta, men da tror jeg ikke blir med det første. Men det står også som sånn 2024 mål da. Så da har jeg i hvert fall litt å jobbe med fremover. Om det blir akkurat dette som ender opp, da får vi ta så det kommer. Men akkurat nå, hvis jeg skulle velge akkurat prosjektene jeg har lyst til å strikke i dag, så hadde det blitt disse som jeg har vist nå. Så med det så tror jeg ikke har mer på planen i dag. Jeg håper dere har noe kjekt på pinnene, og jeg håper dere har noe kjekke planer fremover på strikkefronten, og så snakkes vi igjen snart.